USA. I USA. Et lite land. Et li land. Landet er lite. Er landet lite? Er landet lite. Jeg er i Norge. Jeg. I Norge. Jeg er i U. Jeg. Er i USA. Jeg er i USA. Er USA et her? Et li land. Landet er lite. Landet er lite. Get more with Super Duo.